Tusen, tusen takk, Cosmo. Det er en stor, det er en gledens dag å ha slippet ny skive. Det er faktisk 3 år siden sist, så det er ekstremt deilig. Vi begynte med All I Know Is Tonight. Neste låt er Stardust. Thank you.
Tusen takk. Mr. Andreas Scheib på keyboard. Neste låt vi skal spille egentlig grunnen til at den nye Aga-plata har et helt nytt element som vi ikke har brukt før. Og det denne Andreas Schei som har kommet med dette, denne demon med en liten vakker melodi som han synger selv. Som var egentlig starten på at vi begynte å bruke vokalen på ny skiva. Svedenborske rom. Thank you.
Mathias Heik på trompet. Vi vil gjerne få takke Kåre Vestreim og Markus Mikkel, men han ikke her I kveld, men spesielt Kåre Vestreim og Mike Hartung de som har produsert vår nye plate. Det var en lang vei, egentlig, den plata. Og den låta som var litt vanskelig, det var den siste vi skal spille nå, som vår store favoritt. Og den gjorde Kåre og Mike til det den har blitt på plata. Det vi evig takknemlige for. Oslo Skyline. Tusen takk for oss!
Lars Vabø. 10 år I Agaia sist. Tusen milliarder takk for oss. Kos dere. Fin vår. Tuba, Lino, Tuet.
saksofon, Lars Hortvedt. Fløyte, Kjetil Einarsen. Mathias Eik på vibrafon, bass, trompet, kontro, ja. Andreas Bjøs, vibrafon, keyboard, gitar. Harald Frøland, gitar. Even Ormestad på bass. Martin Hortvedt på trommer, tusen, tusen takk for oss. Nå straks får vi resultatene fra dagens dobbeltløpene, og så om 10 minutter byr vi på høydepunkter fra dagens etappe I rally-VM fra Australia. Tusen takk!